Kvinnen vi skal møte nå har store lidelser, men som kan lindres med enkle grep ifølge hennes egen lege. Likevel vil ikke bydelen hun bor i skaffe til veie behandlingen hun trenger av hjemmesykepleien. Et lite stikk. Var ikke det enkelt og greit? I alt som skal til for å få saltvann i blodet. Her er jo posen med saltvann. Men hos MR-rammede Katrine Westerby ligger utstyret som kan hjelpe til å få en bedre hverdag ubrukt. Det var det du trenger. Hun ser frisk ut på overflata, men har kronisk utmattelsessyndrom og er avhengig av hjemmesykepleien. I dag har hun en god dag, men Katrine er ofte så dårlig at hun knapt stemmer seg opp av senga. Og det sa også doktor Mette. At det her... Men bydel Sankthansøyen vil likevel ikke gi den hjelpen hun trenger. Likevel må jeg dessverre skuffe deg. Hjemmesykepleien i vår bydel kan ikke påta seg å sette intravenøst. Dette er til tross for legens anbefalinger om at pasientene ville bli bedre hvis de får tatt inn en slik saltvannsoppløsning. Altså, de pasientene som har sykdommen som Katrine har, er veldig vanskelig å behandle. Og hvis vi finner noe som vi tror kan være effektivt, så betyr det all verden at de får den behandlingen. Men bak disse veggene har bydelen avgjort at behandlingen er unødvendig. Det blir vurdert på søknadskontoret i forhold til helselovverket, om det er nødvendig helsehjelp eller ei. Og hva kan årsaken være til at en lege og dem som sitter på det kontoret er uenige om det her? De er ikke uenige, eller det vet jeg jo ikke fra sak til sak, da. Men det er vi som vurderer om en søknad er nødvendig helsehjelp etter helselovgivningen. Og som jeg sa i stad, det er ikke alt som leger forordner til en pasient som i kommunehelseloven regnes som nødvendig helsehjelp. Så da kan det hende at de må finne behandlingen en annen plass? Det kan skje, ja. Hun er såpass syk at hvis hun hele tiden må reise ut fra hjemmet for å få det, så kan det gjøre henne verre også. Det å få det hjemme er veldig viktig for å få et så lavt stressnivå som mulig. Nå består Katrines hverdag av å ligge hjemme, og drømmen om å komme tilbake i arbeid er langt unna. Jeg vil jo bare ha et vanlig liv. Jeg vil jo ikke sitte her inne og være så syk og ha så vondt. Og Ellen Pyro i ME-foreningen, hvordan reagerer du på denne historien? Jeg synes det er veldig, veldig leit. Og jeg stusser over kommentarene eller begrunnelsen av nødvendig helsehjelp. Det er noe som heter å kunne øke livskvalitet og kunne leve igjen mer enn normalt når man er så alvorlig syk. Hvor vanlig er historier som dette? Altså, vi har jo mange som er veldig alvorlig syke, men akkurat den type behandling her er ikke så godt kjent i Norge. Men i utlandet er det godt kjent, spesielt i Amerika har de holdt på med det i mange år, og jeg kjenner personlig mange som er helt avhengig av den type behandling. Og det gjør at de kan leve noen normalt, og både sosialt, og noen er også tilbake i arbeidet. Hvordan fungerer det? Det er jo bare en saltvannsoppløsning. Ja, nettopp. Og det er ikke noe stor, kostbar behandling i den forstand. Det er gjort en del undersøkelser rundt dette her. Det sier seg selv at det er vanskelig å gjøre dobbeltblinde studier. Men det er spesielt en lege, Dr. David Bell, som har skrevet om dette. Og han sier selv at dette er den beste behandling han har sett av alt det han har prøvet. De trodde først at å få et intravenøs væskebehandling ville øke det reduserte blodvolym som vi vet ME-pasienter har. Det er dokumentert. De mente også kanskje det hadde virkning på ortostatisk intoleranse, men det har de i hvert fall funnet ut at det sannsynligvis ikke er der. Men som David Bell sier, hvorfor det virker, det vet vi ikke, men tingen er at det virker. Og da med så lite muligheter for behandling, så burde man gripe fatt i det man ser virker. Men noen kur fungerer ikke, eller har man ikke. Hvorfor skal man da bruke ressurser på noe som lindrer bare? Det øker livskvaliteten, og det synes jeg er meget stor verdi, særlig når man er så syk som Katrine er. Takk for at du kom til oss. Takk.